Har du dødd på en flau måte? Ja. Vel, her er 12 andre flaue måter å dø på, så din flau død ikke føles så flau lenger. Nummer 1. High five. High five, Emil. Nummer 2. Spille piano. Nummer 3. Lese avis. Papirkutt! Nummer 4. Gutt som gir blomster en annen gutt på en ikke homsete måte, men en vennskapelig måte. Vær så god, Emil. En blomst. Jeg er allergisk. Nummer 5. Fyr i peisen. Ja, dårlig fyr, ass. Får bruke bensin, da. Nummer 6. Måke snø. Og nummer 7. Spille skytespill. Ha! Headshot, bitch! 360! Nummer 8. Snurre på en stol. Nummer 9. Sette seg ned på en stol. Ah, en stol. Nummer 10. En venn har fått ny sledgehammer. Se på menyet. Sledgehammer! Nummer 11. Putte gaffel i stikkontakten. Jeg vedder på at du ikke tør å ta gaffel i stikkontakten. Kult! Nummer 12. Two girls, one cup. Two girls, one cup er sikkert ikke noe faen, da. Det er sikkert to jenter som drikker kaffe sammen på kaffe. Ja, det er mange som har sett det. Jeg vet ikke hva det er for. Nei. Det var mange flaue måter. Men nå skal jeg også dø på en flaue måte.